minutter med søvdesaks I riksdagen min. Og klipper selv mot betaling på gala der hun flapper veien. Jeg sitter ofte inn på kjøkken og har I meg mat. Men når klippe sau jo uten tvil en mye nærmere start. Fast pris på det jeg gjør Ingen forskjell mellom flaten og døren Men da hender jeg klipper sjøen For kjerringer med garn på seg selv Da jeg nesten ikke fjøs I det hele tatt Da har jeg mer behagelig saker og behalt Det var en kjæring med en lang røde. Hun ba meg inn på kaffe, men jeg drakk øl til et hemmelag av frem. Hun redde opp I senga med I hui og hast. Jeg fikk jo aldri klippt en søvn som var stor og fast. Done.